Jeg holdt den positive graviditetstesten i hendene da hele livet mitt kollapset. Ikke fordi jeg skulle bli far, men fordi jeg fant 15 identiske tester gjemt i baderomskapet. Alle kjøpt samme dag. Alle positive. Og Astrid var ikke engang gravid. Mitt navn er Harald, og dette er historien om hvordan jeg oppdaget at de siste 8 månedene av livet mitt var bygget på den største løgnen noen noensinne har fortalt meg. En løgn så gjennomtenkt, så kalkulert, at da sannheten endelig kom frem, kunne jeg knapt gjenkjenne kvinnen jeg hadde giftet meg med. Kona mi lot som om hun var gravid bare for å holde meg i ekteskapet. Alt begynte i februar, på høyden av den norske vinteren. Oslo var dekket av den tunge snøen som får alt til å virke stille og fjernt. Astrid og jeg hadde vært sammen i 3 år, bodd sammen i et. Forholdet vårt var komfortabelt, skjønner du? Det var ikke den overveldende lidenskapen fra filmene, men det var bra. Stabilt. Eller i hvert fall var det det jeg trodde. Den lørdagdagsmorgen våknet jeg med Astrid som ristet meg i skuldrene. Hun gråt. Ikke den delikate gråten du ser i romantiske filmer, men en desperat gråt, med hulking som virket å rive i brystet hennes. Jeg satte meg opp i sengen umiddelbart, hjertet mitt slo vilt. Harald, sa hun mellom tårene, jeg må fortelle deg noe. Jeg er gravid. Verden stoppet. Bokstavelig talt stoppet. Jeg kunne høre klokken på veggen som telte sekundene, vinden som slo mot vinduet, min egen pust fanget i halsen. Gravid. Vi hadde aldri planlagt dette. Vi hadde aldri snakket om å få barn. Jeg var 29 år, bygget karrieren min som programvareingeniør, Astrid jobbet som butikksjef i en klesbutikk. Barn var noe vagt i fremtiden, noe som kanskje ville skje en dag. Men der var hun, holdt en positiv graviditetstest, og det eneste jeg klarte å gjøre var å omfavne henne. Sa at alt var greit, at vi skulle komme gjennom dette sammen, at jeg ville være ved siden av henne uansett hva. Jeg så lettelsen i ansiktet hennes, det smilet våt av tårer, og jeg tenkte at jeg gjorde det rette. De neste dagene var en berg-og-dal-bane. Astrid bestilte time hos en privat gynekolog, sa at hun ville ha privatliv, at det var noe for intimt til å gå i det offentlige systemet. Det ga mening på den tiden. Hun begynte å snakke om morgenkvalme, om hvordan visse lukter plaget henne. Sluttet å drikke vin ved middagene våre, la hånd på magen med den beskyttende bevegelsen jeg så hos gravide kvinner. Og jeg? Jeg forvandlet meg. Plutselig hadde livet mitt et større formål. Jeg begynte å undersøke om farskap, om hvordan være en god far, om skoler i Oslo. Jeg rengjorde leiligheten besatt, lage sunne måltider, masserte føttene til Astrid hver kveld. Vennene mine spøkte om at jeg hadde blitt et nytt menneske. Det var i april at hun begynte å presse på om ekteskapet. Sa at hun ville at barnet vårt skulle ha gifte foreldre, at det var viktig for henne, for familien hennes. Moren til Astrid var tradisjonell, kom fra en liten by på bygda. Astrid gjentok konstant hvor ødeleggende det ville være for henne å ha et barnebarn utenfor ekteskap. Jeg nølte. Ikke fordi jeg ikke elsket Astrid, men fordi alt skjedde for raskt. 3 måneder tidligere var jeg en singel fyr som levde livet mitt, og nå skulle jeg snart bli far og ektemann. Men når jeg så på Astrid, når jeg så den sårbarheten i øynene hennes, den frykten for å være alene, ga jeg etter. Vi giftet oss i juni i en liten og rask seremoni på Tinghuset i Oslo. Bare nærmeste familie. Astrid hadde på seg en enkel hvit kjole som skjulte magen hennes. Bortsett fra at det ikke var noen mage å skjule. Hun var 3 måneder på vei, teoretisk sett, men viste ingenting. Når jeg spurte, sa hun at hver kvinne var forskjellig, at noen først begynte å vise på 5. eller 6. måned. Jeg googlet og fant historier som bekreftet dette. Jeg trodde på henne. Hei, fortell meg noe raskt. Hvor ser du denne videoen fra nå? Skriv i kommentarfeltet din by og land. Jeg vil vite hvor mange mennesker rundt om i verden som har opplevd noe lignende. Dette hjelper meg enormt å fortsette å bringe ekte historier her på kanalen. Etter bryllupet endret noe seg hos Astrid.
Det var subtilt i begynnelsen. Hun ble mer kontrollerende, mer besittende. Stilte spørsmål når jeg kom sent hjem fra jobb, sjekket telefonen min når hun trodde jeg ikke så på, kom med sirlige kommentarer om kvinnelige venninner. Når jeg konfronterte henne, gråt hun og sa at det var svangerskapshormoner, at hun var utrygg på forandringene i kroppen, at hun var redd for at jeg ikke fant henne attraktiv lenger. Og jeg, som en komplett idiot, trodde på det. Jeg kompenserte ved å være enda mer oppmerksom, enda mer til stede. Jeg sluttet å gå ut med vennene mine, takket nei til afterwork, kansellerte reiser jeg hadde planlagt. Hele livet mitt dreide seg om Astrid og babyen som skulle komme. Men det var noe rart. Astrid lot meg aldri bli med på legekonsultasjonene. Hun hadde alltid en unnskyldning. Kontoret var for lite på grunn av pandemien, og de slapp bare inn den gravide. Tidspunktet kolliderte med viktige møter på jobben min. Legen var veldig streng og tillot ikke følge. Når jeg insisterte på å se i hvert fall et ultralyd, viste hun meg et kornete bilde printet ut som hun hadde funnet, sa hun, på legekontoret. Jeg så på det bildet og prøvde å finne barnet mitt. Den hvite flekken som Astrid pekte på med så mye kjærlighet. Jeg ville føle noe, den umiddelbare forbindelsen som fedre beskriver. Men alt jeg følte var en merkelig følelse jeg ikke kunne navngi. Juli kom, og Astrid skulle være 6 måneder. Hun brukte løstsittende klær, plasserte puter strategisk når den satt, klaget på ryggsmerter. Men når jeg omfavnet henne bakfra, når hånden min rørte magen hennes under klærne, føltes det for mykt. Det hadde ikke den fastheten som jeg forestilte meg at en gravid mage ville ha. Jeg begynte å legge merke til detaljer. Astrid spiste normalt, hadde ikke de rare kreivingsene alle snakker om. Løp ikke til badet for å kaste opp. Sov hele natten uten å våkne for å tisse konstant. Når jeg nevnte dette, ble hun rasende. Beskyldte meg for å stille spørsmål ved graviditeten hennes, for ikke å støtte henne, for å være ufølsom. Hun gråt så mye at jeg endte opp med å be om unnskyldning, følte meg som den verste ektemannen i verden. Men tvilen var sådd. Og tvil er som frø i fruktbar jord. De vokser selv når du ikke vil det. Det var i september at alt kollapset. Astrid hadde dratt ut til enda en legekonsultasjon. Sa at hun ville være tilbake om noen timer. Jeg ryddet leiligheten, organiserte det som skulle bli barnerommet, da jeg veltet en skoeske fra baderomskapet. Innholdet spredte seg over gulvet. Og det var da jeg så det. Graviditetstester. Dusinvis av dem. Alle positive. Alle med samme dato. Samme dato som Astrid hadde vist meg den første testen. Hjernen min frøs mens den prøvde å prosessere hva dette betydde. Jeg tok en av testene og googlet på telefonen. Jeg oppdaget at du kan kjøpe positive graviditetstester på nett. Kvinner som nettopp har født eller som fortsatt har HCG-hormonet i systemet, selger sine brukte tester. Noen kjøper dem som spøk, andre for å kunngjøre graviditet på en kreativ måte. Og andre, som jeg oppdaget i det forferdelige øyeblikket, kjøper dem for å bedra. Jeg fortsatte å lete. Fant en falsk silikonmage gjemt på bunnen av klesskapet, av den typen skuespillere bruker i filmer. Fant et utskrevet ultralyd som tidlig var generisk, lastet ned fra internett. Fant til og med notater fra Astrid om graviditetssymptomer, som om hun studerte for en rolle. Jeg satt på badet omringet av bevisene på det mest forseggjorte sviket noen kunne forestille seg. Jeg følte ikke sinne ennå. Bare en enorm tomhet, som om noen hadde revet ut magen min og bare etterlatt et hull. Da Astrid kom hjem, satt jeg i stuen med alle bevisene spredt på sofabordet. Hun frøs i døren. Jeg så det nøyaktige øyeblikket da hun innså at hun var avslørt. Ansiktet hennes gikk gjennom en rekke følelser. Sjokk, frykt, og så noe som frøs meg til beinet. Sinne. Det var ikke den typen sinne fra noen som blir tatt i å gjøre noe galt. Det var sinnet til noen hvis nøye konstruerte plan hadde kollapset. Harald, begynte hun,
men jeg løftet hånden. Nei, sa jeg, stemmen min kom ut mer rolig enn jeg forventet. Du skal forklare meg alt. Fra begynnelsen. Og ikke komme løgner fordi jeg vet allerede sannheten. Det som fulgte var den mest smertefulle tilståelsen jeg noensinne har hørt. Astrid innrømmet alt. Hun var aldri gravid. Kjøpte testene på nett. Skapte hele farsøen fordi hun var redd for å miste meg. Noen måneder før hun kunngjorde den falske graviditeten, hadde hun sett meldinger mellom meg og en kollega. De var helt uskyldige meldinger, men Astrid hadde overbevist seg selv om at jeg var interessert i den andre kvinnen. I stedet for å snakke med meg om usikkerheten sin, bestemte hun seg for å binde meg. Og hvilken bedre måte å binde en mann enn med et barn på vei? Da hun innså at det fungerte, at jeg var mer dedisert og oppmerksom, doblet hun innsatsen og overbeviste meg om å gifte meg. Men Harald, sa hun, tårene rant nedover ansiktet, jeg elsker deg. Jeg gjorde dette fordi jeg ikke kan leve uten deg. Skjønner du ikke? Jeg var desperat. Du fikk meg til å tro at jeg skulle bli far, svarte jeg, stemmen min endelig knakk. Jeg elsket det barnet. Jeg planla hele livet mitt rundt det barnet. Jeg fortalte familien min, vennene mine. Jeg giftet meg med deg fordi jeg trodde det var riktig. Og ingenting av dette var ekte. Men kjærligheten vår er ekte, tryglet hun. Vi kan få et ekte barn nå. Vi kan få dette til å fungere. Jeg så på kvinnen jeg hadde sverget å elske og ta vare på. Kvinnen som hadde manipulert hvert aspekt av livet mitt de siste 8 månedene. Og jeg innså at jeg aldri hadde kjent henne ordentlig. Astrid jeg elsket var like falsk som graviditeten. Jeg dro hjemmefra den kvelden. Dro til broren min i Stavanger og ble der i 2 uker mens jeg prosesserte alt. Astrid ringte meg konstant, sendte meldinger om at hun hadde gjort en feil, at vi kunne søke terapi, at hun ville forandre seg. Men hvordan stoler du på noen etter et svik på dette nivået? Jeg startet skilsmisseprosessen i oktober. Norsk lov krever normalt 1 års separasjonstid, men med omstendighetene i saken, med all dokumentert svindel, klarte jeg å fremskynde prosessen. Astrid kjempet ikke. Jeg tror hun endelig forsto alvoret av det hun hadde gjort. Det verste var ikke engang løgnen i seg selv. Det var sorgen. Jeg hadde elsket det barnet. Jeg hadde snakket med Astrids mage hver kveld. Jeg hadde valgt navn. Jeg hadde montert en barneseng. Og så måtte jeg prosessere at ingenting av det var ekte. Hvordan sørger du over noen som aldri eksisterte? Det tok måneder å fortelle familien min sannheten. Skammen var knusende. Hvordan hadde jeg vært så blind? Hvordan hadde jeg ikke sett tegnene? Moren min gråt da jeg fortalte det. Ikke for min skyld, men for smerten av å ha trodd at hun skulle bli bestemor og så oppdage at alt var løgn. I dag, 1 år senere, bygger jeg fortsatt opp livet mitt igjen. Jeg går i terapi hver uke. Jeg lærte om narsissisme og emosjonell manipulasjon. Jeg forsto at det ikke var min feil, at folk som Astrid er eksperter på å få deg til å tro på virkeligheten deres. Jeg hørte fra felles venner at Astrid flyttet fra Oslo. Dro tilbake til hjembyen sin på bygda. En del av meg vil tro at hun følte anger, at hun søkte hjelp. Men ærlig talt vet jeg ikke om det spiller noen rolle lenger. Det som betyr noe er at jeg overlevde. At jeg lærte å stole igjen, selv om det er en langsom prosess. At jeg forsto at å elske noen ikke betyr å akseptere å bli manipulert. At det er helt greit å sette grenser og stille spørsmål ved ting som virker rare. Hvis du ser dette og noe i forholdet ditt ikke føles riktig, stol på instinktet ditt. Hvis du føler at du blir manipulert, at virkeligheten din blir vridd, søk hjelp. Snakk med venner, med familie, med en terapeut. Ikke ignorer de røde flaggene fordi du vil tro at alt er greit. Og hvis du allerede har opplevd noe lignende, vet at du ikke er alene. Smerten er ekte, selv når situasjonen ikke var det. Og det er helt greit å ta den tiden du trenger for å heles.
Min historie med Astrid ødela meg. Men den bygde meg også opp sterkere. Mer bevisst. Mer forsiktig, men ikke lukket. Jeg tror fortsatt på kjærlighet. Jeg lærte bare å elske med øynene vidt åpne. Hvis denne historien berørte deg på noen måte, hvis du vil se flere ekte og ærlige historier om forhold og overkommelse, abonner på kanalen nå og aktiver bjellen. Klikk på kortene som vises på skjermen din for å se andre historier som vil få deg til å reflektere over dine egne forhold. Og husk, din historie betyr også noe. Del i kommentarfeltet hvis du vil. Noen ganger er det første skrittet mot helbredelse å fortelle om smerten vår. Vi sees i neste video.